Hei alle sammen! I dag skal vi se nærmere på bruken av setningsadverbial i leddsetninger. Denne videoen er på et litt høyere nivå, på B1 og B2-nivå. Det betyr at den kanskje er for vanskelig for dere som er på A1 og A2-nivå. Men dere må gjerne se på videoen, og kanskje forstår dere litt av det allikevel. Dersom dere liker videoen, setter jeg veldig stor pris på dersom dere gir den en tommel opp, og abonnerer dersom dere ikke allerede har gjort det. Da begynner vi. Bruken av setningsadverbial i leddsetninger som og at. Setningsadverbialene, de forandrer betydningen til hele setningen. Setningsadverbialene, de står vanligvis rett etter det finitte verbet i helsetninger, eller subjektet, hvis subjektet ikke står først i setningen. Et finitt verb er et verb som bøyes etter person og tid, og som kan stå alene som verbal i en setning. I leddsetninger står setningsadverbialene alltid mellom subjektet og det finitte verbet. Så nå skal vi se på noen konkrete eksempler som skal gjøre det litt enklere å forstå hvordan vi bruker setningsadverbialene. Så her kommer noen eksempler på setningsadverbialer. Ikke er en av de vanligste adverbialene vi har. I vanlige setninger kommer ikke etter verbet eller hjelpeverbet, slik som skulle, måtte, ville og kunne. For eksempel, jeg vil ikke lese nå. Her ser vi at du har vil, som er et hjelpeverb, og så kommer ikke etterpå. Så er det «Jeg er ikke glad i dag». Her har vi «er», som er av verbet «å være», så kommer «ikke» etter verbet. Og så er det «Jeg har ikke mange venner». Og her kommer «ikke» etter verbet «har» og «ha». Så som dere ser, så kommer verbet her foran ordet ikke. Men dette er som sagt vanlige setninger. Nå skal vi se nærmere på leddsetninger. Også brukes når vi snakker om noe ekstra eller noe som er i tillegg til eller mer. Vi gikk på ski, og så kjørte vi med akebrett. Han kan spille fiolin, og så kan han synge. Vi spiste kake, og så drakk vi saft. Så dette adverbialet, det brukes da som noe ekstra, eller noe som er i tillegg til. Så har vi tidsadverbialer. De er veldig vanlige, og vi bruker dem veldig mye. Og her har vi da noen eksempler. Aldri. Han gjør aldri lekser. Så her har vi helsetning. Og det er en fullstendig setning. A complete sentence på engelsk. Og som dere ser her, så kommer aldri etter verbet. Alltid. Hun er alltid snill. Sjelden. De er sjelden hjemme. Sjelden, det er noe som kanskje bare skjer noen få ganger i året. Ofte. Han kommer ofte hit. Så ofte, det er noe som skjer kanskje flere ganger
hver uke, da det ofte. Snart. Snart det sommer. Det betyr at det ikke sommer akkurat nå, men snart, kanskje om bare en uke eller to, så det sommer. Så snart det sommer. Tidlig. Hun står tidlig opp. Det betyr at hun står opp tidlig. Hun våkner, og så står hun opp veldig tidlig om morgenen. Nettopp. Han var her nettopp. Det betyr at bare for en kort stund siden, et lite øyeblikk siden, så var han her. Kanskje for ett minutt siden var han her. Men nå han ikke her. Men han var her nettopp. For kort tid siden. Likevel bruker vi når det snakk om betingelse. Jeg måtte være på jobb, men jeg dro likevel da barnehagen ringte og sa at barnet mitt var sykt. Så jeg måtte være på jobb, så utgangspunktet så skulle jeg og måtte være på jobben, men jeg dro likevel da barnehagen ringte og sa at barnet mitt var sykt. Da ringte de og sa, «Hei, Ole syk i dag. Du må komme og hente han.» Da måtte jeg dra og hente barnet mitt. Jeg var ett minutt forsinket, men rakk likevel bussen til skolen. Så fordi om jeg var ett minutt forsinket, så kom bussen litt sent også, så da rakk jeg det allikevel. Dessverre. Dessverre brukes når vi lei oss for noe. Jeg kunne dessverre ikke komme i bursdagen din i går. Kanskje var jeg syk, eller kanskje var det noe annet som skjedde som gjorde at det var umulig for meg å komme i bursdagen. Så da kan jeg si jeg kunne dessverre ikke komme i bursdagen din. Jeg ville gjerne, men jeg kunne det dessverre ikke. Absolutt betyr 100%. Det var absolutt ikke mulig. Det betyr at det var helt umulig. Det var ikke mulig i det hele tatt. Jeg har absolutt mulighet til å komme inn på skolen. Det betyr at jeg har god mulighet. Det 100% fullt mulig å komme inn på skolen. Snart betyr om kort tid. Det ikke nå, men snart. Vi kommer snart. Kanskje kommer vi om 2-3 minutter. Da kan vi si, vi kommer snart. Uheldigvis. Jeg lei for noe. Jeg ble uheldigvis syk, så jeg kunne ikke komme på festen. Så da ønsket vi å komme på festen, men så ble vi syke, og da kunne vi ikke komme allikevel. Så vi veldig lei oss for det, og da kan vi bruke uheldigvis. Heldigvis, det motsatt. Jeg glad for noe. Heldigvis rakk jeg hjem før stormen begynte. Så kanskje var det meldt storm på værmeldingen. Men jeg var ute og gikk på tur på fjellet. Og så fikk jeg vite om at det var meldt storm. Og da heldigvis så rakk jeg hjem før stormen begynte. For det hadde ikke vært noe moro å være på fjellet når det var full storm. Gjerne. Jeg vil gjerne noe ekstra. Jeg vil gjerne ha en kopp kaffe. Jeg tar gjerne ei brødskive til. Altså, det betyr noe ekstra, så vil gjerne ha noe ekstra eller noe mer. Kanskje. Det betyr at det ikke sikkert. Kanskje jeg kommer på besøk i morgen?
Kanskje det blir snø til jul? Jeg vet ikke sikkert om jeg kommer på besøk, men det kan hende. Det er mulig. Kanskje det blir snø til jul? Det vet jeg ikke, fordi det er lenge til jul akkurat nå. Så om det blir snø til jul, det vet jeg ikke. Men det kan hende, så jeg kan si kanskje det blir snø til jul. Neppe. Lite trolig. Det betyr at det er 95% sannsynlighet for at det ikke kommer til å skje, eller at det blir nei, eller et annet negativt svar. Hun kommer neppe på skolen i dag. Kanskje har hun vært syk noen dager, og du snakket med henne i går, og da var hun fremdeles veldig syk, så da kan du si, hun kommer neppe på skolen i dag. Det er 95% sikkert at hun ikke kommer når hun var så syk i går. Neppe, lite trolig. Ellers brukes på litt forskjellige måter, men ellers brukes noen ganger som spørsmål, og andre ganger brukes det som hvis ikke. Ellers som spørsmål, da kan vi si, ellers, hvordan går det? Ellers, hvordan har du det? Da er det som et spørsmål. Jeg må blåse ut stearinlysene, ellers kan det bli brann. Her brukes det som hvis ikke. Så jeg må blåse ut stearinlysene, hvis ikke kan det bli brann. Altså bruker vi når vi forklarer noe. Jeg jobber mye både i uka og i helgen. Altså har jeg lite tid til å slappe av og gjøre andre ting. Så her ser vi at altså brukes til å forklare hvorfor jeg har lite tid til å slappe av og gjøre andre ting. Og det er fordi jeg jobber mye både i uka og i helgen, så jeg har lite fritid. Og da sier vi, altså har jeg lite tid til å slappe av og gjøre andre ting. Tidlig handler om tid. Jeg står alltid tidlig opp om morgenen. Han var tidlig ute og måtte vente på de andre. Nettopp har to betydninger. Hun kom nettopp hjem. Hun kom hjem for ett minutt siden. Det er noe som akkurat har skjedd. Da kan vi si nettopp. En annen måte å bruke nettopp på, det er for å si at vi er enige. Da kan vi bruke det som et svar. Det er mye kaos med tog om dagen. Det kommer aldri til tiden. Da kan et svar være nettopp. Da betyr det akkurat, eksakt eller presis. Jeg er enig i det du sier. Da kan vi si nettopp. Nå skal vi se på setningsadverbial i leddsetninger. Og de kommer på en annen plass i leddsetningene enn de gjør i helsetningene. Så her skal vi se på det som har med leddsetninger å gjøre. Jeg har ei kone som ikke kommer fra Norge. Og i den setningen her, som dere ser over, brukes som for å knytte sammen to setninger, og da må ikke komme før verbet. Mange gjør feil med dette. Så mange vil skrive «Jeg har ei kone som kommer ikke fra Norge». Det er feil. Det kan vi ikke skrive.
Vi må skrive «Jeg har ei kone som ikke kommer fra Norge». Altså, vi må passe på at det ordet «ikke», altså adverbialene, de må komme foran verbet. Altså, verbet kommer her, da må vi ha adverbiale foran. Vi kan ikke ha adverbiale etter verbet når det er snakk om leddsetninger. Og denne feilen, den blir gjort fordi en helsetning skal ordet ikke komme etter verbet. Så i helsetningene så er det motsatt. Så en helsetning som sier noe av det samme kan for eksempel være «Kona mi kommer ikke fra Norge». Da hører det at «ikke kom etter kommer». Men i leddsetninger, der skal adverbialet være før verbet. Han sa at han gjerne ville reise. Her ser dere at adverbialet «gjerne» kommer foran verbet «ville» og «reise». Så her er det to verb, men det kommer foran begge verbene. Her ser vi at mange gjør feil og sier «han sa at han ville gjerne reise». Det er feil. Når det er leddsetning, må vi passe på at adverbialet kommer foran verbet eller verbene. Lise sa han alltid var hjelpsom. Når det er muntlig tale, så kan vi kutte ut at hvis vi vil. Det er mulig å bruke at, og det er helt riktig å bruke at, men når vi snakker muntlig, så er det ofte at vi sier «Lise sa han alltid var hjelpsom». Og det er også helt riktig å si «Lise sa at han alltid var hjelpsom». Men det er frivillig. Da forsto jeg at det absolutt var mulig å lære norsk. Her ser vi at vi har to setninger, og som vi sa, så brukes det ikke bare med «som», men det brukes med «at» også. Så da forsto jeg at det absolutt var mulig å lære norsk. Her kommer «absolutt» før «var», som er verbet. Det er en fotballspiller som neppe spiller fra start i dag. Da kan det være at spilleren kanskje er skadet og ikke kan spille fra start. Det vet vi ikke. Men når det er neppe, så er det som jeg har nevnt tidligere i denne videoen, 95% sannsynlighet for at det ikke kommer til å skje. Så han kommer med 95% sannsynlighet ikke til å spille fra start i dag. Kanskje er det snakk om en skade. Her bor det en fisker som dessverre ikke er hjemme. Så som dere ser, her kommer dessverre ikke kommer foran verbet er. Hun sa at du aldri har vært i Egypt. Så her kommer aldri foran verbet har. For det er leddsetning. Noen ville sagt feil. Noen ville si at hun sa at du har aldri vært i Egypt. Det er feil. Når du har leddsetning, må du si aldri har, i stedet for har aldri. Per sa at han ikke kommer.
Noen ville her sagt feil, og de ville sagt Per sa at han kommer ikke. Det er ikke riktig. Vi er nødt til å ha ikke for han kommer når det er leddsetning. Adverbial skal foran verbet i leddsetninger. Ja, da håper jeg at dere har lært litt mer om adverbial og bruken av adverbial i både helsetninger og leddsetninger. Hvis dere lærte noe av videoen, så blir jeg veldig glad dersom dere gir den en tommel opp. Og så ses vi snart igjen i en ny video. Ha det bra!